Hei, mitt navn Lotta, og jeg skal nå fortelle dere om noen av de nye featuresene i Haxi-oppdateringen. Noe av det dere kan gjøre nå er at dere blant annet kan gi et hjerte til en sjåfør, samt det at dere nå har noen nye muligheter når det kommer til å redigere deres egen profil. La oss ta nærmere tid. En av de nye funksjonene nå er at du kan laste opp profilbildet gjennom appen. Da trykker du her, take a photo, use photo, ferdig. Du har også nå muligheten til å gi et hjerte til sjåførene du liker. Da går du en sånn, trykker på hjertet, og han vil da havne i favorites. Haxi har nå blitt litt bedre, men vi jobber knallhardt for å bli enda bedre. Last ned appen, husk å kjøre forsiktig. Så snakkes vi. Ha det bra.